Pastor Smith. Velkommen hjem. I levende liv og med god helse. Takk. Halleluja! Halleluja! Jeg tror alle mennesker trenger en lederskikkelse. Far har blitt spurt om å starte en menighet her oppe. Dette må være dine tre engler, antar jeg. Og den yngste er adoptert. Kirken skal stå her. Jeg redder ikke lar seg gjøre. Hvorfor ikke? Området tilhører samene. De snakket om noe de ikke har kontroll. Noe åndelig. Dette stedet tilhører nå vår herre. Mataraka. Dette er en gammel samisk gravplass. Man legde i kasser og fått fjernet. Det er her det skal bygges. Er det derfor far ikke liker meg? Fordi at jeg har sameblod? Vi har en synder iblant oss. Herren dømmer, og Herren straffer. Djevelens makt har ingen plass på jorden.